I dag har vi en turnering mellom løperen og noen andre som spiller på nett. Det er vel egentlig en sjekk av at opplegget fungerer. Hva er det som gjør sjakk så artig da nå? Det er mange dybder, og ting kan forandre seg veldig fort. Så det er veldig fint å se på, og god sjakk. Og det er veldig artig å spille. Det er et spill for alle, så det er for alle nivåer. Fornøyd da? Ja.